Nå til et av norsk politikks mest diskuterte temaer, kanskje gjennom alle tider, nemlig skatt og også formuesskatt. Arbeiderpartiet, mener Høyres nestleder Tina Bru, svartmaler norsk økonomi i E24 og kommer med lettvintheter når hun påstår at det nå bare er SV som står helhjertet bak regjeringens skattepolitikk. Høyres nestleder viser til at næringsminister Vestre har åpnet for å diskutere formuesskatten, og at Senterpartiets landsmøte har vedtatt å senke den. Tina Bru, til stede i studio, første nestleder også i finanskomiteen fra Høyre. Hvis, i og med du konkluderer nå at det er SV som er den fremste forkjemperen, hva betyr egentlig det politisk? Det betyr at vi ser en, i hvert fall etter mitt syn, en klar dreining i retorikken, men kanskje også rett og slett i politikken fra regjeringspartiene, om enn ikke regjeringen foreløpig, på at det er grunner til å diskutere formuesskattens virkning, og at man er i ferd med å ta inn over seg at den har en del uheldige effekter, som vi kanskje rett og slett bør gjøre noe med, hvis vi vil at det skal være attraktivt å være eier av en bedrift i Norge, at man vil investere i Norge, skape arbeidsplasser her og bidra til fremtidig velferd. Og det er jo noe nytt, fordi både har jo Jan Christian Vestre vært ute og sagt det, Anniken Huitfeldt har vært ute og sagt vi må kunne diskutere formuesskatten. Senterpartiet som kjent har vedtatt på landsmøtet at de vil senke den, gjøre noe med den. Foreløpig har vi jo fått møte en lukket dør fra finansministeren, men partiene nå på venstresiden virker å være i bevegelse, og så hadde vi jo dette utspillet fra MDG i går også, som sier at de har lyst til å fjerne formuesskatten. Så det er jo noe som skjer her, og det må ligge en erkjennelse da, på et eller annet nivå, om at dette kanskje er en skadelig skatt for Norge. Fra en nestleder i MDG da, som ikke sitter på Stortinget og mente det på egen hånd. Egil Knudsen, stortingsrepresentant fra Arbeiderpartiet. Har ditt parti endret holdning om formuesskatten og at den kan ha uheldige virkninger for del av næringslivet? Altså, holdningen vår står fast, og det er jo viktig å minne på hvorfor vi har en formuesskatt, og det er jo fordi at den omfordeler verdier i samfunnet vårt. Den bidrar til å redusere forskjellen i Norge. Det er den rikeste hundredelen i Norge blant oss som betaler mesteparten av formuesskatten. Og så har selvfølgelig formuesskatten, som absolutt alle skatter, noen effekter som gjør at jeg mener at alle partier bør diskutere formuesskatt inn i neste programprosess før neste stortingsvalg. Det bør også Høyre gjøre. De har vært tilhengere av å fjerne formuesskatt på store aksjeformuer. Vi skal komme tilbake til Høyre, men de bør også revurdere det, akkurat som Arbeiderpartiet og andre partier skal selvfølgelig diskutere hvordan vi skal. Men når næringsministeren kommer med de antydningene han gjør, og Anniken Huitfeldt, for de som ikke er helt oppdatert, nå er næringspolitisk talsperson i Arbeiderpartiet, i tillegg til Senterpartiets landsmøte sier det de gjør, betyr ikke det også at det kan være en form for bevegelse? Ikke at man skal fjerne formuesskatten, men endre på den? Ja, vi diskuterer jo formuesskatten og andre skatter før hvert eneste stortingsvalg med. Og så er det jo viktig også å se på hva som er alternativet til å ha formuesskatt. Det er 30 milliarder i inntekter per i dag, og bare i de 2-3 siste årene så har vi jo klart å redusere prisen på barnehage sammen med SV. Innføre gratis SFO, og det gir jo inntekter som en måtte erstatte på en annen måte. Åpenbart. Og det ville jo åpenbart vært til skade for noen andre igjen. Så formuesskatten er ikke perfekt, men den omfordeler verdier i Norge, reduserer forskjeller og bidrar altså til at vi kan styrke velferden. Mm. Er dere den eneste som er inne i heia-gjengen for formuesskatten, Kari Elisabeth Kaski, stortingsrepresentant for SV? Nei, det opplever jeg egentlig ikke, også når du hører Egil Knudsen fra Arbeiderpartiet her, og i likhet med han så vil jeg jo peke på at bakgrunnen for at vi har den skatten, det er for at de rikeste faktisk skal betale skatt. De rikeste og mest formuende nordmennene som vi har, det er en del av de eier jo masse aksjer som er bedrifter, men de har altså store verdier, store formuer som må skattes av. Hvis ikke så blir de nullskattytere, og allerede så er det sånn i dag at de superrikeste på toppen med de aller største formene betaler en mindre andel av sin inntekt. Eller refrigerated sites. Ja, og det betyr jo at skatteregningen blir større for folk flest. Det er konsekvensen av den type skatteflukt. Men også gründere og mindre bedriftseiere som for
eksempel er opptatt av at den ikke er så godt innrettet for dem, særlig ikke i en oppstartsfase hvor de skattes for ikke realiserte verdier. Så hvis man ønsker å ha en bedre politikk for både gründere, for å få bedre kapitaltilgang til startups, til vekstbedrifter, så er jo det gode grunner til det når vi står overfor store omstillinger. Men da er å fjerne formuesskatten spektakulært lite målrettet, og vil i stedet føre til at landets aller mest formuende, som blir stadig rikere, ikke betaler skatt i fellesskapet. Og konsekvensen av det er igjen mindre til velferd, mindre til mål rett av næringspolitikk, eller til infrastruktur. Ja. Og det er noe med at er det ett tema som vi har diskutert mye i Norge, så er det formuesskatten. Men det er grunn til å minne om, gjennomsnittlig så betaler de som er i formuesskatteposisjon i underkant av 45 000 kroner i formuesskatt, og den er veldig progressiv. Det er altså sånn at det er den rikeste prosenten som står for nærmere 2/3 av det provenyet, den inntekten som man henter inn fra formuesskatten, og det er bra at de gjør det, for hvis ikke så hadde ikke de betalt skatt til fellesskapet. Tilbake til Høyre da, Tina Bru. Det er ikke sånn at dere står for noe så spektakulært, for å låne Kaskis ord, som å fjerne den? Vi må gjerne kalle politikken vår spektakulær. Jeg vil jo si at den er spektakulært bra i så fall. Men det er helt riktig at vi er for en lavere eierbeskatning i Norge. Og det skulle jo egentlig bare mangle, ikke minst etter de endringene som har skjedd under denne regjeringen og i samarbeid med SV. Nå skriver jo regjeringen selv i sitt statsbudsjett at nå har vi det høyeste skattenivået i Skandinavia. Den totale eierbeskatningen er økt voldsomt de siste årene. Men bør ikke de superrike betale også med skatt? Jo, selvfølgelig skal de superrike også betale skatt, men det vi egentlig trenger en debatt om, og som jeg opplever kanskje at det er et rom for å ha nå, da, som vi ikke har hatt før, er jo virkningen av formuesskatten. Er det en klok skatt å ha når vi ser hva slags konsekvenser den får? For det er jo tross alt en skatt da, som du må betale uansett om du går med underskudd eller om du går med overskudd. Og vi sier ikke at vi ikke skal skattlegge næringslivet, selvfølgelig skal vi det, for det er jo det som finansierer også velferden vår. Men vi ønsker vel en politikk som gjør at flere ønsker å etablere en bedrift, at ikke det skal være urettferdig. Men det er de du er opptatt av, ikke de aller rikeste. Jeg er opptatt av at skattepolitikken vår for næringslivet ikke skal svekke insentivet til å være norsk eier av en bedrift, at det ikke skal svekke muligheten til å skape arbeidsplasser, og det ser vi dessverre at formuesskatten gjør, og det må jo være noe da i dette som de også ser, eller Arbeiderpartiet ser, er en utfordring i all den tid de åpner for å diskutere den, for hva man skal diskutere da. Ja, og jeg er jo i likhet med Bru veldig opptatt av at vi skal legge et rette for at det investeres i norsk økonomi, at det investeres i industrien og i andre type bedrifter. Og hvis man ser på tallenes tale, så er det jo veldig gode tall. Det er jo rekord i investeringer på fastlandet. Det er rekord i eksport. Det er rekord i antall mennesker i jobb i Norge nå. Det har kommet 130 000 flere i jobb siden regjeringsskiftet i 2001. Så det er ikke sånne negative konsekvenser likevel. Men så vil jeg si at jeg er opptatt av at alle partier bør gå gjennom skattepolitikken sitt før hvert valg. Vi gjorde det for 4 år siden i Arbeiderpartiet. Landet hva skatteopplegget vårt var for denne stortingsperioden, og det skal vi selvfølgelig gjøre for neste også. Men det er viktig å huske på altså, at uten formuesskatten så ville de aller rikeste i Norge blitt nullskattytere, og vi hadde mistet evnen til å finansiere viktig velferd. Som du har nevnt. Kaski, hvis dere kunne endre dagens formuesskatt, hvilken vei ville dere da i så fall endret den? Da mener jeg at man bør gjøre den enda mer progressiv, sånn at de med de aller største formene betaler mer skatt, så kan det heller øke bunnfradraget noe, sånn at det er, holdt på å si, du må ha en større formue for å komme i formueskatteposisjon. Men så har jeg lyst til å si, hvis vi skal diskutere næringspolitikk, så bør vi ikke diskutere formueskatten, for det er altså et fåtall av norske bedriftseiere som betaler formuesskatten, og det er ikke det som er viktig for landets bedrifter og små og mellomstore selskaper. Altså, da er det annen type skattlegging, som selskapsskatt, arbeidsgiveravgift, det er veier og havner og tilgang på kompetent arbeidskraft rundt omkring i hele landet, og tilgang på kraftlinjer og fornybar energi, og en lang rekke andre spørsmål som er mye viktigere. Så det er feil å gå etter formuesskatten? Jeg mener det først og fremst handler om at du er opptatt av, eller Høyre er opptatt av å ha en politikk for landets aller rikeste. For det er det å kutte formuesskatten treffer, og ikke landets næringsliv i det brede lag. Det synes jeg er så merkelig å høre på, fordi at det var det som er grunnen til at for eksempel Vestre og Huitfeldt har åpnet den døren på gløtt. Det er fordi at de har vært ute og snakket med næringslivet, og det er ikke bare superrike eiere av norske bedrifter, det er eiere av vanlige små og mellomstore bedrifter som peker på at dette er et problem. Og tall fra NHO viser at 44% av norske eiere har måttet ta utbytte fra bedriften sin for å betale formuesskatt. Da tapper du bedriften for penger for å betale en skatt som du
allerede har også måttet skatte av i det du tar utbytte. Det er jo ikke en hensiktsmessig politikk. Det å tappe en bedrift, det tar du et større utbytte enn du har overskudd på. Det å måtte ta ut noen penger for å betale skatt, ja, sånn er det. Sånn er det. De tar ut utbytte også for å finansiere andre type privat forbruk også. Men det undersøkelsene viser, det er at de antallet som må ta ut et større utbytte enn overskuddet, det er omlag 2-3%. Og ja, alle skatter har negative konsekvenser, men det mener jeg er en negativ konsekvens vi kan leve med. Mm. Knutsen, til slutt, er du mest enig her med Kaski eller Bru? Jeg er mest enig med Arbeiderpartiet, som fører en veldig god omfordelende skattepolitikk, og selvfølgelig skal vi vurdere alle posisjoner før neste stortingsvalg. Men det er altså viktig å se på at Høyres skatteopplegg, for eksempel i inneværende år, endrer jo på veldig lite sammenlignet med det stortingsflertallet har blitt enige om. Så det Høyre snakker om her, at de skal kutte så mye i skattene for disse bedriftseierne, det stemmer jo ikke med deres egne budsjetter. De prioriterer andre ting i budsjettene sine, og det prioriterte de også da de satt i regjering da, for sånt ikke formuesskatten. Ok, og dette vet jeg du gjerne ville ha kommentert, Tina Bru, og så hadde du sagt noe om Arbeiderpartiet, og så hadde vi hatt det gående. Vi har en oljefondsjef som venter utenfor, Egil Knudsen fra Arbeiderpartiet, Tina Bru fra Høyre, og Kari Elisabeth Kaski fra SV. Takk til de alle tre.